Dette er deg. Ja, eller meg. En del av dine årlige CO2-utslipp kommer fra mat. En litt større del av utslippene kommer når du varmer opp huset og skrur på lyset. Aller mest kommer når du kjører bil eller tar fly. Til sammen slipper du ut 10,5 tonn CO2 i året. CO2 er usynlig, men om du samler de 10,5 tonnene i hver sin boble, blir det omtrent så mye som dette. I hele Norge slipper vi ut 54 millioner tonn CO2 hvert eneste år. Av de 54 millioner tonnene i Norge kommer mye fra veitrafikk. Mer kommer fra industrien, men mest kommer fra plattformene når vi utvinner olje og gass som vi selger til utlandet. Nabolandene våre slipper ut omtrent like mye som oss, selv om de har flere innbyggere. Mens Danmark og Sverige har kuttet utslippene siden 1990, har Norge økt. Hovedgrunnen til det er at utslippene fra de norske plattformene øker. Hvert år selger Norge mye olje og gass til utlandet. Forbrenningen av dette gir 10 ganger så store utslipp sammenlignet med det vi regner som norske utslipp. Til sammen slipper altså norsk olje og gass ut nærmere 500 millioner tonn CO2 i året. Og dette er ikke en del av regnskapet når Norge skal kutte sine utslipp av klimagasser.